Til debatten om Høyre og eventuelt Fremskrittspartiet sin disponeringer i budsjettet, så er det i hvert fall Høyre sitt utgangspunkt at vi får ikke det beste barnevernet ved å plassere de fagfolkene med den lengste utdannelsen og den lengste erfaringen lengst mulig vekke fra der som barna bor. Tvert imot, til flere av de flinke fagfolkene i barnevernet som jobber nært barna, til bedre blir barnevernet. Under den rød-grønne regjeringen har krisen i barnevernet fått lov til å utvikle seg under 3 ulike statsråder i 4 år, uten at en var villig hverken til å erkjenne problemet eller å komme med løsninger på de utfordringene som var i barnevernet og i barnevernet. Og det på tross av at advarslene var veldig tydelige, både fra opposisjonen, fra barnevernet selv, fra barna, fra samfunnet. Tidenes tegn var veldig klare, men de 3 foregående statsrådene var ikke engang villige til å erkjenne at det var et problem i barnevernet. Den nåværende statsråden Lysbakken fortjener ros for at han har erkjent krisen og var villig til å ta en debatt om dette. Men det er alvorlig at en rød-grønn regjering i 4 år ikke er villig til å ta opp en debatt om kanskje det som er det helt grunnleggende i velferdssamfunnet vårt, og med 3 statsråder som egentlig bare hadde ett stort ansvarsområde som var viktig i forhold til det de faktisk hadde ansvar for tjenester, uten at en var villig til å gjøre noe med konsekvensene av den utviklingen som fikk komme. Når statsråden har erkjent krisen, startet en debatt, så er det likevel etter Høyres syn synd at en da benytter anledningen til å la det være en hovedsak å gå til angrep på halvparten av landets barnevernsinstitusjoner som drives av private. Den halvparten av landets barnevernsinstitusjoner som løser hver dag store utfordringer innenfor barnevernet, som i mange tilfeller nettopp tar seg av de barna som det offentlige har gitt opp og ikke har et tilbud til, de velger altså statsråden med ansvar for dette området å gå til angrep på, i stedet for å invitere til mer samarbeid om å løse utfordringer i et barnevern, som jeg også oppfatter at statsråden har erkjent har store utfordringer. I Stavanger Aftenblad lørdag den 13. mars 2010 så sier en som jobber i barnevernet, 2 som jobber i barnevernet, at det er behov for, det er for få plasser tilgjengelig, og institusjonsplassene er ikke differensiert nok. Tilbudene passer ikke nødvendigvis alltid barnas mange ulike behov, sier Hernes. De 2 er redd for utviklingen der økonomiske hensyn får for høy prioritet når tiltak skal velges. Det er langt billigere å ha barn i fosterhjem enn på institusjon. Sitat, vi har innimellom følelsen av at det er økonomien som styrer, men arbeidet med barnevern er kostbart uansett. Dette er en kostnad samfunnet er nødt til å ta, sier Corneliussen. Astrid Benstvedt, som er avdelingsleder for ungdomsdelen i barnevernet i Kristiansand kommune, sier noe av det samme. Sitat, vi vegrer oss mer og mer for å sende ungdom til det statlige barnevernet. De blir ofte mye verre der. 15-åringer passer ikke på Furukollen. Likevel skal han dit. For politikken er at det ikke skal brukes private akuttplasser, selv om det finnes private tilbud som virker godt. Ansvaret ligger hos statsråd Audun Lysbakken. Han styrer barnevernet. Vi kan ikke lenger se på at unge liv ødelegges fordi systemene er for dårlige. Sitat slutt. Og Høyre er helt enig i Astrid Benestvedt i dette. Det er svært viktig at en har et mangfoldig tilbud i barnevernet, at en har et tilbud som er tilpasset det enkelte barn, og at det føles trygghet for de som ønsker å bygge opp og drive institusjoner i barnevernet, for at de oppleves som en samarbeidspartner med det offentlige, som en ønsker skal være der over lang tid, og ikke som en fiende, en motstander som en skal bekjempe. Høyre vil derfor jobbe fortsatt for at vi har et barnevern som er i stand til å ta
seg av alle barna som har behov for det. Et barnevern med et mangfoldig tilbud, et barnevern der de som jobber i barnevernet også opplever at det er en valgmulighet i forhold til å gi tilbud som er tilpasset det enkelte barn.